kontaktene, der var, nei, der var klokken. Kalenderen. Jeg skal ikke noe om 10 minutter, ja. Nei, der var noe annet som peip. Ja, der er jo veldig mye smarting nå for tiden, og jeg synes jo at det er vrient å følge med. Og tenkte, da må jeg gå på kurs. Og da visste jeg akkurat hvor jeg skulle melde meg. Det var på Nestor. Så jeg lærte en del som jeg trengte da jeg hadde fått ny telefon. Og jeg har jo mye glede av den nye da, som jeg ikke hadde trodd jeg skulle få, for jeg trengte den jo ikke. Men du, verden så mye moro jeg kan gjøre med den nye. Hallo, det er Mette. Hvordan står det til i dag? Det er bra. Jeg sitter og drikker min morgente. Jeg henger etter i forhold til dere som er hjemme. Ja, da jeg kommer til å delta på flere kurs. Så lenge det finnes kurs som dekker de behovene som etter hvert dukker opp hos meg. Jeg må på kurs igjen. Men jeg må jo ha et bilde av dere når dere holder på med alt dette her. Det var jo voldsomt.